two. Papa, Papa, hey. Nå skal jeg bare ta til de, du må. Hei! Ja, jævka. Nei, ja! Gjennom. Og jævkig. Åh, den er ledig, den er ledig. Kan du lage bilder av det? Du kan snakke. Hei, ikke. Ja, men Babbe, jeg bare sier at du ikke må forstyrre. Så, bare de så ikke. Jeg liker dette. Hei, Bali, den min! Den lager prompelyder. Jeg har et magic kunst. Vi har et slim. Jeg skal ta det ut uten å åpne med korket. Nei. Kom igjen. Nå skal jeg ta den. Åh, oh, jeg greide det! Eller jeg vet ikke hva det er for noe. Åh, oh, se, jeg greide det! Jeg har en kamp. Vi skal se hvem. Jeg skal snurre denne, vi skal se hvem som er best. Oi, det er deg, pappa. Vi har greit å lage det. Jeg er zombie. Få se hvor jeg greier til, ok? Hallo, jeg er så høy zombie. Heia! Kan jeg greie? Det er bare meg, så høy brumi. Bare meg. Vanlig suar. Ikke noe zombie her. Se, jeg klarte å lage denne også. Det er så kaldt! Jeg lukter slim, jeg. Slapp av, mine venner. Suar zombie vil ikke komme igjen. Jeg vil ikke skremme dere alle. Nei! Nei, jeg løy ikke, din dumme zombie. Kanskje zombien var deg?
Sikkert ikke. Du ligner så bra. Vi skal ha det. Ha det! Ha det! Og ikke glem å subscribe. Og ikke glem å like min. Lisa.